Dette er Squiggles sittemodul. Den er rangert som nummer 3 i delkontrakt 1. Squiggles er tilpasset behovene og sittestillingen til brukergruppen 1-5 år. Den kommer da i en størrelse. Maks brukervekt på Squiggles er 22 kilo. Og Squiggles den leveres da i en klar blå farge og er laget for å imøtekomme et barns behov i forhold til stabilitet og posisjonering. Setet gjør at da et barn kan utføre dagligdagse aktiviteter hjemme, i barnehagen eller da i klasserommet. Den viktigste egenskapen til enhver sitteenhet er jo da å kunne gi bekkenstabilitet. Og på Squiggles så har man individuelt trinnløst justerbare hoftestøtter som er da feste for bekkenbeltet. Og dette vil da sikre en proksimal støtte for bekkenet, noe som er ganske essensielt for en sittende stilling. Squiggles kommer med et 4-punkts polstret bekkenbelte. Og dette er da designet for å kunne fremme komfort og stabilitet. Ryggen på Squiggles kan justeres slik at den passer til ulike rygghøyder. Og dette gjør vi da ved hjelp av et italienergrep-pendel som vi har på baksiden av ryggen. Vi har også en ryggvinkelregulering på Squiggles som er på opptil 35 grader. Og vinkelregulering av ryggen den opprettholder da riktig plassering av både hodestøtte og sidestøtter, uavhengig av ryggvinkelen vi velger å ha. Squiggles leverer da med utsvingbare sidestøtter som er polstrede. Disse er designet slik at de omslutter barnet på en god måte, og de kan justeres da i både høyde, bredde og vinkel. Setet leveres også med feste for vest hvis det er behov for det. Squiggles kommer som standard med et justerbart bord for da avlastning. Bordet vil jo bidra til en bedre kroppsholdning hos barnet, i tillegg til at det er veldig praktisk for ulike aktiviteter. Squiggles leveres med en bred formet hodestøtte som gir god sidestøtte til hodet. Hodestøtten kan da justeres i både bredde, høyde og i vinkel. Squiggles kommer med en hel sittepute som også da har støtte under lårene, og dette gir da støtte til sitteknutene til barnet. Og det bidro da til at barnet ikke sklir ut av setet. Setet leveres standard med en abduksjonskloss. Denne kan enkelt fjernes hvis det er behov. Squiggles kommer med et fotbrett som har da trinnløs regulering av vinkel, og dette sikrer da en riktig posisjon av både kne og fotvinkel. Fotbrettet kan enkelt vippes opp for en enklere forflytning av barnet. Squiggles kan leveres og monteres på ulike understell.